den ene har vesentlig mer erfaring, men Helstad jo en meget dyktig habilsjåfør av Norge. Jeg tror ingen tror han skal ta inn det her. Jeg vet han har nok pulver til det, men han sliter. Der kommer han innpå, ja. Så skal vi ha litt røyk da, på bestilling oppi her. Og dette Helstad kjører ned i trådet. Det er helt så bra. Fantastisk kasten altså. Og så helt av Ringnes. Har Ringnes blitt stressa? Har han blitt stressa etter å kjøre så mange battles rett etter hverandre? Ja, han sliter da. Legger han strøken. Tor Anders. Og så Bakker ut i bura. Men, oi, oi, oi. Gjør akkurat det samme som det Tor Anders gjorde i første runde. Det nerver som spiller inn her nå? Lurer på det. Se hvordan Tor Anders spiller her da. Det jo... Først ut. Mot Odd Helge Helstad da. Fredrik Myhre legger frem. Odd Helge jo helt der oppe. Ja, nydelig kjøp bak der Odd Helge, synes jeg. Men det vakkert også av Fredrik Myhre, ingen tvil. Odd Helge blir hengende litt fra etter. Bare litt. Det flott kjørt av begge to.